Ja, men du har et fotballgeni som nå skal lage mål. Lekkert. Du var heldig med den på film. Ja. Tog du film? Ja. Nei, det er bra. Det er sikkert første gang i mitt liv at det var sitt mål nå. Ja, ok da. Men vi må bare se skolen her, og så må vi se kontoret til misjonen, altså Norsk Luthersk Misjonssamband her i Cochabamba og Bolivia. Det var jo kjempespennende. Men vi skal ikke gå inn i klassen til elevene, for der er ikke de helt ferdige nå.